Velkommen til internasjonal lørdagsmat hos meg og Hilde. Jeg tenkte dette var en perfekt mulighet til at vi kan lage mat fra et eller annet land, og jeg kan lære dere et eller annet om noen gravfartstradisjoner fra det landet. Så det vi tenkte vi skulle gjøre, vi skulle ha en globus, vi skal snurre den, og så skal vi peke på et land, og så må vi lage matrett derfra. Også fordi at Hilde begynner å bli lei av meg med å finne på nye, kule ting å gjøre. Vi skal holde lørdagen heldig med datekveld, og bare kose oss i lag. Det er ypperlig å lage mat i lag, og det er ypperlig å snakke om gladferd. Og nå skal vi spinne denne globen og se hvilken land vi skal lage mat fra. Jeg er veldig spent. Ok. Det. Mat fra Hellas? Ja. Okay. Da skal vi lage noe mat fra Hellas i kveld, og jeg skal lære dere noe om gladferdstradisjoner fra Hellas. Mat, så går vi en tur. Vi går alltid tur, og vi bor ganske nært til gravplass. Perfekt mulighet til å snakke om greske begravelser. De greske ortodoxe mener at sjela ibor kroppen i ca. 3 døgn. Så det er viktig å besøke graven og ha nærhet til de døde. Når man blir gravlagt, ikke kremert, så er det vanlig at presten koker hvete. I den kokte hveten er det også rosiner og nøtter, og dette er en gammel tradisjon. Det symboliserer evig liv. Denne blandingen heter koliva. Jeg sier det garantert ikke riktig. Det er for vanlig at presten låste ut i vin, og deretter knust tallerken mot gravmonumentet til avdøde. Jobber hardt. I Hellas er det sparsommelig med gravplasser ledig. Det er kjempedyrt, og de fleste familier er gjort med å leie gravplasser. Kjøp gravplass kan koste så mye som 2 millioner kroner. Det vil si at etter 3 år er det normalt når man har leid en grav at avdøde blir ekshumert, det vil si tatt ut av graven igjen. De grove knoklene og beinene som gjenstår blir da vasket med vann og vin. Det er også en tradisjon. Og enten blir disse beinene plassert i en massegrav. Hilde, vet du hva et ossuarium er? Eller så blir de plassert i noe som heter ossuarium. Jeg har vært så heldig å ha vært i et par kirker som har hatt ossuarium. Og det er unektelig praktfulle verk som blir laget av menneskelevninger. Så kan man føle hva man vil om det. Det moralske og etiske aspektet med det, men det er vakre og veldig mektige steder å være. Med et bidrag. Hva er det vi lager? Spanakopita. Spanakopita. Til syvende og sist, alt med variasjoner. Religion og tradisjon varierer ofte fra landsby til landsby og fra sted til sted og så videre, så dette er ikke noe fast fasit på hvordan dette gjennomføres. Jevnt over så var kremasjon ikke tillatt før i 2006. Det har ikke blitt bygd noe krematorium, faktisk, siden 2006. Jevnt over i forhold til deres religion så er de opptatt av at kroppen er et tempel for Gud. Og den beste måten å gå i graven på er hele kroppen, med tanke på livet etterpå. Til de som kanskje er gresk som ser på, vi fikk ikke tak i riktig deg, til det som vi har brukt noe annet, og dermed var det lettere å rulle de. Jeg vet at dette ikke er den korrekte måten å gjøre det på. Hilde er veldig leise for det. Alt i alt så var dette et fantastisk måltid. Neste lørdag skal vi prøve et annet land, og så skal vi snakke litt om gravferdstradisjoner derfra. Jeg håper du lærte noe av denne lille episoden her. Nå skal vi sette oss ned og se Ari Aster sin siste film, Beau is Afraid, og vi gleder oss veldig.